Men nå, dere, nå skal vi bevege oss litt utendørs, sånn imaginært. Vi skal nemlig få høre litt fra et selskap som har som visjon å bli anerkjent som verdens mest bærekraftige utemøbelprodusent. Og som bidrar til å skape offentlige rom som er både inkluderende og demokratiske. De lager benker som innbyr både til å sitte på og til å ligge på. Og nylig så utviklet de også en ny utemøbelserie for basert på ulike kulturers forskjellige behov for å sitte i ulike høyder. Det driver jeg med nå, stadig opp og ned på denne stolen og så videre. Noen ganger så har man behov for å variere litt grann, noen og enhver. Det lærte vi også i sted. Disse er en av få virksomheter hvor inkluderende design er en del av deres forretningsstrategi og verdigrunnlag, og har som motto «Alle kan redde verden litt». Og i forrige uke så fikk de faktisk dobbeltseier på Stockholm Scandinavian Awards. De fikk pris både for årets arkitektur og årets bærekraft. Og dere, det er verdt en applaus. Det var selvfølgelig for fabrikken The Plus, som dere kanskje kjenner til, de aller fleste av dere her, som er designet av Bjarke Ingels Group. Nå skal vi altså få høre litt mer om Vestre, og om hvorfor det er viktig for dem å ha fokus på sosial bærekraft, både i et kommersielt og i et samfunnsmessig perspektiv. Han som nå skal komme opp på scenen hit, han har nesten 20 års fartstid i selskapet, så han har vært med lenge. Og ja, vi er i grunnen spente på å høre hvordan dere jobber med dette sånn helt konkret. Så velkommen opp, Thomas Sund, visekonsernsjef i Vestre. Skal du gå her? Tusen takk, Lisbeth. Gå forbi, skal jeg gå rundt? Ja, går jeg forbi her. Jeg trenger jo ikke å si så mye mer. Du har jo egentlig sagt det jeg skulle si på de første tre slidene, så det var fint. Neida, ja, tusen takk også til Doga for at jeg får lov til å komme hit og snakke om det jeg liker best, som jo er sosiale møteplasser, eller sosiale inkluderende møteplasser. Vi har holdt på noen år. Vestre var 75 år i fjor, så det var vel et sånt, ja, på den tiden var just, alt var mulig for vår herre og mekaniker. Og de startet opp da Vestre, Jos Vestre, startet i 1947. Det var etter 2. verdenskrig, og landet skulle bygges, og alle måtte bidra. Det man lagde sagklemmer, og man lagde supereffektive fiskekakemaskiner, og man lagde mye forskjellig. Vi gjør ikke så mye av det lenger. Siden vi da ble 75 år, så tok vi oss bry å lage en liten sånn film som vi starter med nå, så vet dere litt mer om Vestre før jeg kommer i gang. Yes, så altså, vi jobber med sosiale møteplasser, men det vi, hva skal man si, rent fysisk gjør, er jo at vi lager møbler. Men vi tror at sosiale og inkluderende møteplasser er med på å, hva skal man si, et veldig viktig tiltak for at folk møtes ute i det offentlige rommet og kan bli kjent. Fordi hvis man ikke møtes og blir kjent, og man bare, holdt på å si, ikke vet noe om hverandre, så er det lett for at man at det blir litt misforståelser og litt polarisering. Så vi tror genuint på den sosiale møteplassen som stedet for hverdagsdemokrati.
hvor mennesker møtes på, med ulik bakgrunn, ulik kultur, ulik økonomisk bakgrunn, og at man kan møtes og snakke sammen og rett og slett bli kjent. Og på den måten så tror vi kanskje litt naivt at man kan redde verden litt, nabolag for nabolag. Vi jobber en del på eksport, den største veksten vår på eksport, og da snakker vi mye om allemannsretten, eller på nynorsk heter det vel freedom to roam. Og da snakker vi for eksempel om nærmiljøanlegg og skoler og sånn, som vi har masse i Norge og Sverige, som åpent 24 timer i døgnet hele uka. Det har man ikke i alle andre land. Så vi har disse fantastiske stedene hvor mennesker kan møtes. Så det prøver vi liksom å overvise markedet om at det man må gjøre andre steder også. Men jeg veldig sikker på at det også kan føre til uønsket atferd. Vår kanskje mest kjente sosiale møteplass er jo Times Square, som vi fikk lov til å møblere sammen med Snøhetta for noen år siden. Det var vel en, jeg tror det vi snakket om på topp, på en måte i forhold til mennesker før korona, var det opp til 500 000 mennesker som gikk gjennom her. Så det er vel en, hva skal jeg si, definisjon av en stor smeltedigel av en sosial møteplass. Og selvfølgelig var en veldig god test for kvaliteten på møblene våre, og en veldig god referanse selvfølgelig. Så det er vel den. Nå dessverre etter korona så har det litt endret seg litt bruken og sånn, og det har vært litt demonstrasjoner, og USA har litt, hva skal jeg si, blitt enda mer polarisert. Så det er jo ikke helt den riktige vinklingen, eller gått den riktige veien, men møblene står der. Stripes, stup, og det er en sosial møteplass. Vi har tre bærebjelker i Vestre, altså vi overordnet jobber vi med sosiale møteplasser. Under der så er det design, kvalitet og bærekraft. Kvalitet og bærekraft er for oss veldig tett knyttet sammen, men her er i hvert fall eksempel på design. Utemøblene på Munch-museet. Man kan vel si mye om kanskje arkitekturen på Munch-museet. Jeg skal ikke si noe om det jeg, men vi vant i hvert fall konkurransen med å produsere møbler, som var designet av Andreas Engelsvik og Jonas Stokke. Og helt objektivt selvfølgelig, så er det jo veldig fine møbler der i hvert fall. Vi jobber med 30-talls ulike norske designere. Litt for få damer, det må vi si. Det er for mye voksne menn. Men vi har en viss holdning til det, og vi jobber stadig med flere. Vi har jo vært her på Doga før, vi har fått en del designpriser, og vi har vel 17 merker for god design, eller Doga-merker som det også heter. Så vi har en veldig sånn, hva skal jeg si, design er ekstremt viktig for oss da. Kvalitet, noen av dere kjenner kanskje den benken her, Wieland-benken, har stått over 30 år, akkurat den her, nede på Skøyen, Hydroparken. Noen vil kanskje si at den er litt ja, retro, eller i hvert fall ikke helt aktuelt design. Den har fått sin renessanse nå i Tyskland, så det synes vi er veldig stas. Poenget er at dette er kvalitet som holder. Vi har en stålfabrikk i Torsby i Värmland, som er tegnet av Snøhetta, som vi åpnet i 2014. Der gjør vi alle stålarbeidene, og vi bruker selvfølgelig bare svensk stål, som forurenser 20% mindre enn verdensgjennomsnittet. Og så er det denne The Plus, som dere har hørt om i sted, eller som vi fikk pris for i forrige uke. Og det er jo et, hva skal jeg si, et sånn, for oss et litt større prosjekt enn å bare bygge en fabrikk, for det er også for å vise at man kan gå fra ord til handling. Det er veldig mye snakk om det grønne skiftet, og bærekraft og alt mulig sånt. Men det skjer jo ikke så mye. Nå har det vært korona og sånne ting, så det, selvfølgelig da har ting vært satt litt på vent. Men under koronaperioden så bygget vi faktisk en ny fabrikk, og det er jo ganske stolt av. 7000 kvadratmeter, tegnet av Big Arkitekter. Og dette blir det første fabrikkbygget i verden, møbelfabrikkbygget, som blir sertifisert som BREEAM Outstanding, som er liksom den strengeste sertifiseringen av bygg. Og dette er også en, på en måte, vi jobber for at man skal få en ny oppfattelse av hva som er industri. Fordi den passer jo veldig fint inn i skogen her, men vi har jo, en ting er oss nå, men en annen ting er jo, kanskje dere kjenner den damen der, Greta Thunberg, neste generasjonen. For at de skal tro på oss og tro at det er noen fremtid, så må det skje noen ganske store endringer. Og en av endringene er jo i forhold til industri. Veldig mange ser jo på industri som noe som er en del av problemet, forurensningen.
ikke en del av løsningen. Vi tror selvfølgelig på at industri er en del av løsningen av fremtiden. Vi er fremtidsoptimister. Vi har bygget det pluss, og dette er fra åpningen. Så ser dere jo at det pluss er egentlig vårt største mobil. Det er en stor sosial møteplass, allemannsretten i praksis. I tillegg så har vi Norges høyeste sklie og lengste sklie, 15 meter høy og 38 meter lang, så man skal ha det litt gøy også, for så bærekraft og industri må også være gøy, ellers er det ikke så stor interesse for det. Vi har det kjempegøy faktisk, så vi har laget en Lego-modell av fabrikken, så den kan man komme og se på. Den hadde vi på utstillingen i Stockholm i forrige uke. Og rundt denne parken, for at, hva skal vi si, for at det skal være åpent og tilgjengelig for alle, så lager vi en opplevelsespark, sånn at man kan faktisk gå helt inn til fabrikken, og vi lager noen gigaversjoner av møblene våre, sånn som det lange bordet her. Det 30 meter langt, så der kan du ha lunsj for 120 personer, hvis du vil det. Ellers så har vi bygget, ikke bygget, vi har plassert ut, vi jobber med å sette ut flere skulpturer eller benker i parken rundt. Det 300 mål. Noen av dere kjenner kanskje denne benken her, vet ikke. Det står en versjon utenfor Nobelsenteret. Det samarbeid mellom Hydro og Nobelsenteret og Snøhetta oss. Og det en fredsbenk. Og den egentlig basert på et sitat fra Nelson Mandela, som det beste våpenet å sitte ned og snakke sammen. Og det som så fint, eller på en måte opplagt, jo at den buet. Og når du har en bue, og du har tyngdekraft, så blir det ikke så stor avstand på diskusjonen. Da kan du funke kanskje til ekteskapsrådgivning, og hva vet jeg. Den her har stått utenfor FN-hovedkvarteret i New York i noen år, og så ble den flyttet inn i skogen hos oss. Jeg skal ikke bruke veldig mye lang tid på det pluss, men et par slides til skal jeg vise. Også, for dette jo faktisk en fabrikk som produserer noe, det jo veldig viktig. Det ikke bare et opplevelsesenter, det først og fremst en fabrikk som produserer effektivt og bærekraftig, og hvor du på en måte kan komme helt inntil og se hvordan faktisk ting blir laget. Etterpå skal jeg selvfølgelig gå litt mer konkret inn på i forhold til det, med møbler. Men dette i hvert fall fabrikken, sånn ser det ut innenfor, og sånn ser det ut utsikten for de som jobber hos oss. Sånn her kan det se ut når vi har ryddet og shinet gulvet skikkelig. Det ekte bilder, altså, det ikke renderinger, og alle velkomne til å komme og hilse på og kikke inn. Så dette her jo litt morsomt, synes vi. Det var faktisk på kvinnedagen i fjor, så døpte vi de to robotene våre, sveiserobotene, Randi og Margot, som oppkalt etter de to første kvinnelige ingeniørene i Norge, som var utdannet på NTNU i 1919. Ellers så har vi også folk her. Industri har jo litt sånne utfordringer i forhold til, det jo mye menn som jobber i industri, men dette bildet tatt fra da vi begynte, vi åpnet produksjonen i uke 7 i fjor, så det ganske nøyaktig et år siden. Men nå har vi fortsatt en mye bedre kvinneandel der. Og vi har på fabrikken vår i Torsby, så har vi noen sinnssykt flinke sveisere som har sin opprinnelse fra Afghanistan, som har gått hele den industriskolen i Sverige. Så det vi jobber med saken. Og så har vi også i forhold til hvordan man ser på industri, så har vi på en måte snudd litt rundt, så man kommer ikke inn til noe hovedkontor først, man kommer rett inn i fabrikken, og man kan hilse på folka som jobber der, våre superflinke folk. Yes, det var produksjon og det plass. Så det det vi jobber med, eller hva skal vi si, vårt valgri, vi tror virkelig på at alle kan være med og redde verden litt. Altså, ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Og det går jo på at, som eksempel da, så har vi 10% av overskuddet vårt, det setter vi av til eksterne bærekraftsformål. Og hvis alle norske bedrifter hadde gjort det, så hadde det vært tilsvarende en dobling av det norske bistandsbudsjettet. Det er snakk om ganske mye penger. Vi har basert hele vår forretningsfilosofi på 9 av de 17 bærekraftsmålene, så vi ikke så, altså vi kan ikke gjøre alt, men vi har plukket ut de som vi føler vi kan gjøre en forskjell på da. Kan ikke gå inn på alle sammen nå, men dette et prosjekt jeg veldig glad i. Det vedlikeholdsteamet vårt med Jan i midten der. Dette folk som har hørt i CV'en, som ikke har vært i jobb, som får jobb gjennom oss, og arbeidstrening, verdifull arbeidstrening, og som også gjør faktisk en reell forskjell på de prosjektene hvor de gjør vedlikehold på benker, reparerer eller vedlikehold. Og i tillegg så det en verdi for kundene våre og en verdi for oss. Så det vil jeg si en vinn-vinn-vinn. Resten av bærekraftspakken vår, det har vi ikke tid til nå, så da må du bare gå inn på nettet og lese om det.
Alt selvfølgelig åpent, transparent. Du kan lese om alt, ned til det minste krone hva vi bruker det på. Så over til de siste fem minuttene. Folkehelse, eller altså egentlig tilbake igjen til sosiale møteplasser. Sosiale inkluderende møteplasser. Og det går rett og slett på at, sånn som for eksempel i Oslo, bor jo halvparten av befolkningen alene. Så det ekstremt viktig med gode møteplasser i byrommet. Og ikke minst gode og tilgjengelige møteplasser, sånn at folk kan komme ut og møtes. Fordi bare det, jeg personlig i hvert fall, er ikke så veldig bekymret for de som går på sats eller på gymmen og de som trener masse, men bare å få liksom folk ut og møtes og bevege seg litt, gjør jo at man får en mye bedre psykisk og fysisk helse og livskvalitet. Så derfor er det ekstremt viktig å tilrettelegge for gode offentlige møteplasser og offentlige rom, rett og slett. Vi sliter litt med en ting, for dette ikke lett. Dette egentlig veldig vanskelig. Fordi vi har masse et regelsett, eller masse guidelines på hvordan man skal møblere riktig. Men en del av de reglene ofte basert på ulike brukergrupper, eller man kanskje har glemt brukergruppen, om man bare lager regler for å lage regler, det vet jeg ikke. Men det i hvert fall veldig vanskelig, så man kan ha på en måte regler som går på tvers internt i et land, også som går på tvers mellom land. Enkelt eksempel her med bordlengde for, som hvor man skal tilpasse for rullestol, mellom USA og England. Vi har vel funnet ut så langt at reglene i Europa er litt mer harmonisert enn for eksempel i USA. Eller i forhold til USA da. Så det er på en sånn typisk setting, er en tradisjonell sittegruppe, hvordan man møblerer ute. Det er jo lettere når ting kan stå løst, og det kan man jo ikke gjøre så veldig mye offentlig rom. En del vi har jo, sånn som på Times Square eller Rådhusplassen, så står jo møblene løst, og da blir det flyttet rundt, men da må det også folk som rydder tilbake etter festen, hvis man kan si det sånn. Mens ofte så i offentlig rom er jo ting fastmontert. Så kan man si at for eksempel her er eksempel med rullestol, og da må man ha en viss høyde på undersiden for å få inn rullestolen, og da kanskje bordet oppfattes som for høyt for mange andre. Så det er alltid vanskelig å finne den balansen. Så det man må jobbe for er selvfølgelig å lage møbler som ikke ser ut som de heller er spesialtilpasset for, la oss si, rullestol, men at det like gjerne kan stå en barnevogn eller tilgjengelig og brukervennlig for flest mulig, eller for alle egentlig. Og det funker for en skoleklasse, sånn som det for eksempel her på Berg skole i Oslo. Ellers så var det så vidt nevnt her med den, vi har jo dette her med sittehøyder og hvordan folk bruker, og ulike mennesker bruker det offentlige rom på ulikt vis, og noen sitter også lavere. Eller ønsker å sitte lavere, eller man vil ligge, eller ja, oppholde seg på en annen måte da. Og da må man tilrettelegge for det. Så har vi en klassisk sånn parksituasjon, eller langs en gangvei. Og da er det hvilke behov, og hva trenger man der for at flest mulig kan bruke den, og være komfortabel, og komme seg opp og ned, og flest mulig kan sitte der, og ja, bruke det som en sosial møteplass, rett og slett. Og da går det på armlener, og det går på rygg, og det går på avstander, og veldig fint med litt lengde på ting, sånn at man kan velge om man skal, hvor tett man skal sitte eller ikke. Vi nordmenn liker jo ikke å sitte så tett. Men noen ganger så vil man også sitte litt tett. Eller man bare har lyst til å sitte og se på været. Eller nyte været. Det er jo ikke hver dag det sola skinner som det. Eller så har vi ulike sittehøyder, det er et veldig viktig tema. Fordi hvis du er litt kortere enn snittet, så kanskje du vil ikke føle at du sitter og dingler. Mens er du litt dårlig til bein, så vil du ikke føle at du faller ned. Så det er også en utfordring. Eller så har vi det som vi i Vestre, vi elsker jo langbord. Rause langbord, hvor det alltid er plass til en til. Eller at flere grupper som ikke kjenner hverandre kan dele samme sittegruppen. Det er veldig bra. Og man bruker det til forskjellig, ikke sant? Det er alltid forskjellig døgnrytme på en sittegruppe. Eller man skal ha det til bading i Mjøsa i høstferien. Samme her, at man tenker litt mer enn at, ja, ok, klassisk rullestol, plass på enden, forlenget. Men at det er i midten. Og at man også har mulighet til å komme seg enkelt inn og ut, sånn at man ikke får panikk hvis man har hatt rygg og tett hele baksiden her, så hadde ikke det vært så bra. Det samme her er samme sittegruppe som fungerer for både rullestol, ulik bruk og barnevogn. Sånn som her, eksempelvis, eller med litt farger og litt natur, det er også viktig. Og det samme med søppelkasser er også veldig viktig i det offentlige rom, selvfølgelig enkelt tilrettelagt, intuitivt. Armlener, kjempevanskelig tema egentlig. Når blir det fiendtlig arkitektur? For noen er det jo en veldig hjelp av nok armlener, for andre så, ja, det kan alltid diskuteres, det er flere fasiter på det.
Ellers så går det over på dette med farge. Jeg kan gå veldig fort gjennom de siste her, i forhold til hvordan man ser. Det som er viktig, eller det som vi synes er veldig hyggelig, at vi ser at det blir stadig mer bruk av farger. Nå løser jo ikke farger alt i forhold til kontrast og synbarhet, fordi noen kan være fargeblinde, eller man oppfatter farger. Styrken på fargen gjør ikke nødvendigvis at kontrasten blir så mye bedre. Og til slutt, må vi ikke glemme innsiktene, og det biologiske mangfoldet, det må også inkluderes. Det ser vi spesielt, kanskje i Norge så tar vi det litt for gitt, i Oslo sånn, vi veldig grønn by, men ute i Europa og andre steder så det ekstremt viktig å få naturen inn i byen, ellers blir det veldig trist her. Så til slutt, bare sånn for å si det så enkelt som det, det finnes ikke noe i utomhusmøbleringen, finnes det ikke one size fits all, man må tenke på alle, og man må ha så mange som mulig alternativer for at flest mulig skal ha glede av møblene. Så det var det egentlig. Takk for meg.